Endelig fant du vett og begynte å følge meg. Hurra! Så får du dette viewet her istedenfor. Meg på min donkey. Og der er en katt. Her er det masse hester. Og der har vi den snakkende oteren som jeg snakka om tidligere. Hei. Skal ikke til han. Jeg skulle til han her. Parkerer vi sånn cirka. Hopper vi av hesten her. Litt treg. Ja, altså. Storage. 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 Altså inventory. No. Lama skal jeg på. Vi skal inn på lama. Ok, da kan jeg kjøpe to til. Kom så, lama. Lama, lama, lama. Der er lama. Skal vi over hit. Dæven. Sånn. Der, parker her. Sånn. Perfekt, lama. Flink lama. Deg. My registration. Collect money. Yes. Yes. Sånn, det var deg. Penger er penger spart. Og lama, du skal videre. Nei, det er lama. Ikke esel. Det står til og med på lamaen at det heter lama. Der. Bremse litt ned, sånn. Her. Lama. Til og med der. Lama. Lama, klikkert. Altså, der var den. Nei. Food. Take. Nei, jeg skal ha to, ja. To. Sånn. Bugg. Lull. Nei, det er ikke noe bugg. Det er navnet på eselet mitt. Det er lama. Det burde du lære deg, Richard. Eller Klikkert, som det heter. Eller vet da faen. Ride mounts. 14. Yay. Men skal vi se. Da er det på vei tilbake igjen til. Burde egentlig ha gjort det på en annen måte, men samme det, vel. Det skal jeg. Det skal du.
På vei tilbake inn. Pling, pling. Infinity keyboard. Skal vi se. Inventoriet skal lukkes. Så vi kan se på den vakre naturen. Så går det å gå igjennom her. Og den vakre naturen som vi kan se herfra. Hva syns du om den vakre naturen, Klikkert? Er ikke naturen vakker? Bra den, ja. Hva er det du snakker om? Jeg vet ikke hva du snakker om. Den dukker opp på skjermen om 3 sekunder, den nå. Oi! Ja, det er den. I love this game. Fordi det er veldig bra natur å se utover overalt. Se på den brua der. Epic. Just look at that bridge. With water running through. Vanngrafikken er så awesome. Det ser ut som ekte vann. Se på det. Og der er en lyssøyle. Så svinger den. 90 grader på en 50-gjøring. For et esel. For et esel. Jeg har allerede vært i vannet. Litt tidligere. Da. Og så 90 grader. Lol. De forskjellige chattene går jo i to forskjellige retninger. Og så kommer vi til en sving der. Å nei, det kommer en krigshest bak meg. Løp, mitt esel. Løp, min lama. Å nei, han dro meg igjen. Er det noen som har pimpa sin ride, visst? Pimp my ride. Er ikke det det heter, da? Du-du-du-du-du-du-du-du-du. Nå ser jeg.
Rundt hjørnet der og gjennom der. Får vel da bare hoppe over ting. Og 90 grader. Skal se, begin bargain. Hent da. Ja, prøver igjen. Aha! Cash. Cash i massevis. U20. Ok, noe som ikke koster så veldig mye, som jeg kan frakte ned til. Say yes. Western Guard. Jeg skal ikke til Hidel. Jeg skal bare ned til Vela. Stiger i pris i hvert fall. Hei. Go back. Altså, hvor er horseman? Der, ja. Jeg ser det. Du-du-du-du. Presser vi til. Så må jeg rå for en sånn der greie. Jasså! Skal vi se. Flims i veggen. Har du det? Ok. Kostet cirka så mye. 35. Ok. Men jeg har faktisk råd til et hest. En hest. Skal jeg kjøpe en hest, eller skal jeg bare spare? Jeg kan spare. Jeg har faktisk nesten råd til en vogn. Ja, jeg gjør det, ja. La oss se. Map. Okay.